Jeg har vært på utveksling. Jeg har vært på utveksling. Jeg har vært på utveksling. Jeg har ikke vært på utveksling, men jeg har veldig lyst til å dra på utveksling. Men da er det bare en ting å si. Hallo, hola og bonjour. Skal du på utveksling i Europa? Da må du følge med videre, fordi vi har besøk av en student som har vært på utveksling, og en som skal i Europa. Velkommen til dere, Nora og Mathilde. Nora, du har vært på utveksling. Hvor var du, og hvordan var det? Jeg var i Sør-Tyskland, og det var helt fantastisk. Ja. Men det var jo helt ny opplevelse, og man ble jo kjent med seg selv på en helt annen måte enn, ja, for sammenlignet det med å være hjemme da, i Norge. Mm. Og Mathilde, du skal på utveksling. Hva er dine forventninger til utvekslingsåret? Jeg tenker bare rett og slett å dra til Danmark, fordi jeg er veldig sånn hjemmeskjær, så jeg tenker det er en god start, fordi det er ikke så langt unna Norge. Også at jeg blir litt mer sånn, forstår språk litt bedre og sånn, fordi akkurat nå så er det bare norsk jeg mestrer, for å være helt ærlig. Ja, Nora, er dette noe Mathilde vil oppleve på utveksling? Absolutt. Jeg hadde litt samme holdning da, som deg. Men ikke et ord tysk. Nå kan jeg det da, men jeg kunne ikke et ord tysk. Og sånn som Tyskland da, er jo ganske lik Norge når det gjelder for eksempel politikk og språksmessig også. Og ikke minst at de også er litt sånn shy og isolert som nordmenn. Så man må jobbe litt, man må være tålmodig da, og så bare hives ut i det. Mm. Hva var det som fikk deg til å velge Europa og akkurat Tyskland? Bare som praksis sett da, så er det veldig greit å få være med på sånn Erasmus Plus opplegg. Ja. At man får sånn tilleggsstipend i tillegg til det vanligste stipendet man får hver måned da, sånn som i Norge. Jeg valgte jo Tyskland på grunn av byen, og ikke minst universitetet da. Så det er ikke sånn at man må dra til sånne eksotiske steder på et nytt kontinent bare for å få den samme opplevelsen. Har du noen tips til de som vurderer å dra på utveksling? Det er jo, leste jeg opp på fagene og universitetet, og så utfordrer jeg selv. De som er som fagansvarlig på UiA, de er veldig raus med hva man kan velge. Da sier vi tusen takk til dere, og så er det bare en ting å si. Dra da vel!